Halla, Forsnår vi her, og først og fremst vil jeg bare takke dere alle for 300 abonnenter. Dere er helt syke, ass. Jeg hadde 278 i går når jeg våkna, så jeg fikk noe sånt som 30 abonnenter i år. Jeg er helt sykt, jeg hadde ikke trodd jeg skulle få 300 i år. Men ja, tusen takk, og sånn takk, så jeg skal ikke ha noen spesialvideo som veldig, bare en Q&A. Jeg kommer heller til å ha noen spesialvideo og giveaway på 1000 abonnenter, eller 500 abonnenter, så ja, her ser jeg litt av serveren min da. Jeg viser litt fra den. Det er litt morsomt med game modes vi har fått inn da. Her er spawnen da. Så har vi survival games, to maps på det. Det er paintball og bygge min ting. Det du gjør på bygge min ting er at du... Oi. Du er sånn, du står sånn her, og så får du et norsk ord du skal prøve å gjette. Og her har noen prøvd å tegne vete, tror jeg. Så det blir restart etter hver runde, så... Og så er det Arena 2 da. Den er litt større og finere, synes jeg. Så... Og så en ting til, du høyreklikker på skiltet, ready når du... Ja, da står det Leander Kim er klar. Jeg forstår meg da, men jeg skal kjøpe den i Minecraft, så... Ja, jeg håper dere... likte denne videoen. Så... Still masse spørsmål under her, så kommer det Q&A i dag. Så skal jeg prøve å få til en litt spesiell video i dag, kanskje. Vi får se. Men ja, nå har jeg 308 abonnenter også, så det er helt sykt, så ja. Håper dere likte videoen, gjerne like og abonner hvis dere ikke har gjort det, og da ses vi i min neste video.